i kveld, Helge, greit det? Få se da. Wow! Ikke sant? Det sto ulte der jeg kom. De måtte ta den med seg. Sender du over til webredaksjonen nå, ja? Ikke prøv det. Det bildet der, det er mitt, og du skal på første siden i morgen. Er du seriøs nå? Smørfingre. Jeg hater smørfingre. Det er helt umulig å lage mat med smørfingre. Det er et større problem enn det folk tror. Fikk mine her om dagen, jeg. Snakk om det hele laget, da. Fikk i hvert fall ikke totalt sammenbrudd, da. Skulle sett deg selv, du skreik til Gud. Roksrud, hvem kan det være, da? Du er helt fantastisk, Erik. Smart, initiativrik, selvstendig. Hva skulle jeg gjort uten deg, ja? Kjekk her, da. Ok, Erik. Du er en sykt god snikfotograf. Mm. Vi må stikke og finne han der, Roksrud. Nei, slutt, du. Du kan ikke vi bare ta